Gratulerer! Jeg vet ikke hvorfor, jeg bare trodde ikke at det skulle skje selv om vi skulle møte. Jeg er så shaky nå. Oi. Jeg tror jeg er litt i sjokk. Nå starter det, herregud. Jeg må puste. Hei! Long time no see. Det er en evighet siden jeg har postet noe som helst her på YouTube. Men nå er jeg i en periode av livet mitt som jeg virkelig har lyst til å dele med dere. Fordi jeg har tatt et valg som potensielt kan være det dummeste jeg noensinne har gjort. Men jeg krysser fingrene for at det er det aller, aller smarteste. Og jeg har skikkelig lyst til å dokumentere denne reisen. Både for meg selv, men også for å ha dere med. Ja, altså, det er jo Innovasjon Norge, altså pårådninger. Dere trenger jo kapital, eller dere trenger å investere i det som heter driftsmidler. Vi har noen sånne investeringsstøtte som drift kan søke på, men det er kun forbeholdt bedrifter i det som er kalt distriktskommuner. Åja, ok. Jeg bor i Oslo. Ja, nei, det er... Der er ikke det dessverre, altså. Men der er jo litt forskjellige tilbud i Oslo, og i Oslo-Viken, eller Viken. Jeg skal sende deg en link på sms. Å, tusen takk. Jeg kaller det på en måte økosystemet i Oslo. Det betyr på en måte alt av investorer og bedrifter som hjelper andre gründere opp og frem sine ideer. Tusen takk for god hjelp. Fikk du sms'en? Ja. Veldig bra. Fikk det. Hei til henne. Ha det. Ha det. Det er jo ikke lett å starte en bedrift, i hvert fall når man ikke har noe penger. Jeg fant en artikkel fra 2020 hvor det sto at 38% av de som søkte finansiering i 2020 var kvinner. Og 0,1% av kvinnene fikk finansiering. Det går jo ikke an! Og i hele Norden går kun 0,7% av kapitalen som brukes til finansiering av oppstartsbedrifter til kvinner! Det er jo forkastelig! Altså, jeg gleder meg sånn. Nå manifesterer jeg det til den dagen hvor jeg skal sitte og redigere den videoen her i Angelica og min sin butikk. Og skal vi sitte der og se på hverandre og bare, fy faen, vi klarte det! Vi har ikke noen forutsetninger til å ha klart det her, men vi klarte det fordi vi ga oss ikke. Det er min styrke. Jeg skal mase til jeg får det her gjennomført. Jeg skal få den hjelpen jeg trenger. Og så føler jeg litt sånn, andre ganger jeg har bedt om hjelp. Ikke nå, fordi rådgiveren i Innovasjon Norge var jo kjempesnill og sendte meg linker og sånn. Men tidligere så føler jeg at jeg har blitt møtt med litt sånn, vet du ikke hvordan du gjør det? Vet du ikke hva det betyr? Og så er det sånn, hvordan kan jeg vite det når jeg aldri har lært meg det? Jeg spør fordi at jeg ønsker å lære. Jeg er kjempeengasjert i det og kjempegira. Bare ikke møt meg med en holdning med sånn, lille venn. Skal starte business. Skal starte en liten business. Nå føler jeg meg dum, og nå tør jeg ikke å spørre om hjelp. Tullete holdning. For 8 måneder siden så gikk jeg forbi et butikkvindu, og der hang det en lapp hvor det sto at damen som eide butikken skulle selge den, fordi hun skulle pensjonere seg. Og det her er noe jeg virkelig digger. Jeg har fått en ny lidenskap i livet de 2 siste årene, som jeg bare har lyst til å bruke mer og mer tid på, og denne butikken gjorde akkurat dette. Så det førte egentlig til at jeg og min beste venninne Angelica så mer seriøst på det, og faktisk kjøpe og overta denne bedriften. Men vi har ikke drevet noe bedrift før, så reisen har vært helt sykt lang, vanskelig, lærerik, morsom, spennende, og læringskurven har virkelig gått rett opp. Jeg har lagt ut TikTok-videoer som beskriver denne oppstartsprosessen, og hvor mye ups and downs det har vært. Og det var virkelig en berg-og-dalbane å starte noe. Og lang historie kort, eieren som vi var i kontakt med sluttet å svare oss, og bedriften ble kjøpt opp av noen andre, som var en helt sinnssykt stor skuffelse. Men det førte til at jeg og Angelica bestemte oss for å starte noe helt eget fra begynnelsen av, og det er det vi har brukt de siste månedene på nå. Jeg er klar. Ok, 1, 2, 3. Vi er jo forretningsfolk da, som vi interesserer oss for. Det er jo liksom vår måte på en måte å få leve ut, som jeg sa litt, grunder
i drømmen, for vi har ikke noe mer i oss, liksom. Så kan vi se på andre. Altså, jeg hadde så mye energi på ikke skrike, på ikke være sånn der inne. Men han, fantastisk utleier. Jeg føler meg så trygg og ivaretatt. Og det er altså så mye sommerfugler i magen min. Jeg er så nervøs, men også veldig, veldig spent på hvordan det her blir mottatt. Så jeg gleder meg som sagt så mye til å dele det her med deg. Og så håper jeg at du har lyst til å følge reisen vår videre. Vi kommer ikke til å gatekeepe noen ting, vi kommer til å dele hele prosessen. Det har vært mye grining, for å si det sånn. Men vi har også funnet ut av helt sykt mye ting som vi ikke kunne fra før. Så jeg håper det kan være med på å inspirere hvis du kanskje har tenkt på det samme, at du har lyst til å starte opp noe eget. Og gjerne skriv ned i kommentarfeltet hva du har lyst til å se mer av i hele denne bedriftsoppstartsgründerprosessen. Så skal jeg gjøre så godt jeg kan for å dele absolutt alt med dere. Og hvis du har lyst, så kan du allerede gjette nå i kommentarfeltet hva det er vi skal drive med. Følg oss gjerne på TikTok og Instagram hvis du vil det, og så snakkes vi snart. Okay.